Hei! I denne filmen skal jeg diskutere hva er best av håndskriftsnotater og digitale notater. Vi skal se litt på hva forskningen sier. Men aller først, det er faktisk sånn at det er ikke alltid det er bare å skulle starte med å ta notater. For i en notatsetting, så for eksempel i klasserommet, så må du ta hensikt til hvor du skal ha hovedfokuset ditt. Skal hovedfokuset være på å føre notater, eller skal hovedfokuset være med å følge med på hva foreleseren sier? En del forskning sier rett og slett at man ikke skal ta notater underveis i forhold til at man blir distrahert og ikke får hørt på hva foreleseren sier. Men her er forskerne veldig uenige, og jeg tror rett og slett bunn og grunn det skyldes at individer er forskjellige, og at vi lærer på forskjellige måter. Det er helt klart sånn at det er veldig vanskelig å finne dokumentasjon for at digitale notater er bedre enn analoge. Derimot så er det mange forskningsartikler og nyhetssaker som fremhever at dette med å ta håndskriftsnotater med en penn, det er mye bedre enn å ta tastaturnotater. Det man fremhever i denne forskningen er det at dette med å ta på pennen, dette taktile, er viktig. Man sier at denne her motorikkfunksjonen som man fører pennen over arket aktiverer deler av hjernen som ikke blir aktivert når du skriver notatene dine på tastaturet. En god del nyhetsartikler som du leser i media er negativt vinklet i forhold til digitale notater. Nå skal vi gå gjennom en del nyhetssaker der man peker på forskning som sier at håndskriftsnotater faktisk er bedre enn digitale notater. Både i TV og i aviser så florerer det av artikler som fremhever fortreffeligheten til den analoge pennen. Og det er altså ganske massivt mediebilde som peker på dette med håndskriftsnotatene er best. Her er det faktisk to artikler i VG som omhandler det samme. Men nå har du sett 7 forskjellige nyhetssaker knyttet til dette her. Alle disse 7 nyhetssakene, de er faktisk knyttet mot én artikkel. Og disse to VG-artiklene med 3 års mellomrom, de er knyttet til én akademisk artikkel. Og denne akademiske artikkelen, den er skrevet av Van der Meer og Van der Wiel, nederlandske forskere ved NTNU. Og det som alle disse nyhetssakene bygger på, det er jo da faktisk denne ene artikkelen. Og la oss gå litt i dybden på denne ene artikkelen. Den har faktisk ikke tittet så veldig mye på dette med håndskriftsnotater, men den har, hvis vi titter her, den har jobbet med dette med å tegne digitale notater med en digital stylus, altså en digital penn, i forhold til det å ta notater med en finger på datamaskinen. Og de som er undersøkt i denne artikkelen, det er et utvalg av 20 universitetsstudenter mellom 21 og 25 år. Dette er altså da studenter som er vokst opp med å ta håndskriftsnotater. Og merk hva man har undersøkt. Man har undersøkt dette med å skrive ord på en laptop med kun høyre pekefinger. De som skriver touch for eksempel, skriver jo mye mer raskere. Man skal ha gått ut med at man skal beskrive ord med igjen bare å skrive på laptop med høyre pekefinger. Og det som han har gjort i forhold til forskningen, det er også tegne ord med en digital stylus, og da har du også dette her med visuelle grafiske indikatorer som vi vet er positiv for forskning. Så forskningen er altså ikke gjort på papir med penn, men den er gjort på en digital flate med en digital stylus. Og som også forskerne sier, er at de ikke har nok data til å konkludere bestemt i forhold til dette her som knyttes til å skulle ta disse notatene med pennen.
Og hvis du tar det enda litt lengre, så dette her faktisk bestillingsforskning fra Microsoft. Dette en bestilling som kom fra Microsoft til det de skulle introdusere Microsoft Surface, som var da denne løsningen der man har en digital penn og skriver på skjerm. Og det jo da litt ironisk da, at denne forskningen som skulle fremheve det digitale, blir brukt som argumentasjon igjen og igjen i media for hvorfor man ikke skal drive med digitale notater. Så det var en bestillingsforskning for å argumentere introduksjonen av Microsoft Surface med penn. Og da kan man jo stille seg litt spørsmål på denne forskningen da. Hva det som gjør at pennen bedre enn tastaturet? Jo, det kan du da spørre deg, det motstanden i papiret? Det de motoriske bevegelsene? Det at man følger teksten med øynene på en annen måte? Det jo ting som absolutt bør tas inn i forskningen. Her et eksempel på en tjeneste som heter Remarkable, som omtrent den absolutt samme funksjonaliteten som hvis du skriver med penn og papir. Og da jo da spørsmålet som forskningen bør se på, det noe forskjell på den analoge papiret og denne devicen? Jeg tror personlig at vi kan sette opp følgende matematikkstykke. Noteringstid pluss bearbeidingstid læring. For det jo selvfølgelig sånn at hvis du tar notatene dine ved at du går inn i en digital tekst, tar Ctrl A, markerer alt, Ctrl C, kopier, og tar Ctrl V inn i et Word-dokument for eksempel, ja, da har selvfølgelig studenten, eleven, ikke lært noen ting. For de har jo bare kopiert det. Og det jo ikke noe rart i at bearbeidestiden å føre inn disse notatene på papir eller en digital stylus, selvfølgelig det mer tid brukt, og da fører det til mer læring. Jeg tror at det dette her med bearbeidestiden totalt sammen med notattiden, som man da kan føre opp til læring. Ingen akademisk artikkel jeg har lest har sett på tiden som studenten har brukt til den totale bearbeidelsen. Det man gjør ofte en pretest og en posttest rett etterpå, etter 3 eller 4 uker, der man ser på læringsutbytte, men ingen har sett på hvor lang tid man har brukt i sitt totale studiearbeid. Her har vi the forgetting curve, som jeg tenker veldig relevant i forhold til dette som heter bearbeidelsestid. Dette en over 100 år gammel plansje, men som jeg tror har ganske mye for seg. Hvis du bare følger med der og da, så glemmer du ganske fort. Men jo flere ganger du repeterer, jo mer sitter kunnskapen inn for evigheten. Og det jo denne bearbeidelsestiden som den viktige, ikke nødvendigvis om du bruker penn eller tastatur. En annen ting jeg synes det viktig for forskning å se på i fremtiden, det jo da å titte på da håndskriftsnotatene kontra tastaturnotatene i en tekstbehandler. Og da bør man se på andre ting enn bare å skrive med høyre pekefinger, som denne artikkelen fra NTNU hadde gjort. Her må man se på forskjellige typer skrivemåter også, for eksempel da touch. Og så kommer en viktig ting som jeg tror mange, mange glemmer i dette regnestykket. Det nemlig det at det finnes jo andre typer programmer enn Word å ta notater i. For meg og for de fleste elever og lærere i Norge så tror jeg det mest naturlige i dag hvis å bruke en multimodalt notatprogram som for eksempel Microsoft OneNote. Hva det du kan gjøre i en sånn type multimodal notatprogram i forhold til hva du kunne gjøre med penn og papir? Jo, du kan for eksempel ta lydnotater. Du kan spille inn lyd som du hører på senere. Du kan spille inn en video. Det enkelt å legge inn bilder. Man vet jo ofte at om man knytter tekst til det visuelle, så lærer man bedre enn hvis man lærer bare av teksten alene. Og hvis det dette med håndskrift som viktig da, så det jo sånn at i OneNote for eksempel, så kan du skrive håndskriftsnotater. Og som jeg var inne på i sted, dette med grafiske indikatorer, det å ha assosiasjonsbilder til tekst, det vet vi gjennom forskning at man lærer bedre av. Ny teknologi, sånn som talestyrt skriving, altså tale til tekst, at jeg sitter og dikterer inn
gir jo mange nye fine muligheter i og med at vi snakker fire ganger raskere enn vi skriver. Men jeg tror at kanskje den absolutt viktigste styrken til en moderne notateverktøy kontra det analoge, det søkefunksjonen. Det å så raskt finne tilbake i notatene sine til det man bearbeider for øyeblikket. Og for eksempel OneNote, den kan søke både i tekst, men den kan søke i bilder, så har du et ord som står i et bilde, så søker den også fram til det bildet, eller det stedet i notatet der bildet er. Og jaggu så kan ikke OneNote også søke i håndskriftsnotatene dine, selv om ikke det alltid fungerer optimalt. Så jeg vil si, det man bør forske på, det jo å se på hvilke muligheter man har i et multimodalt notatprogram, og ikke sammenligne med å skrive notater i Word med en finger.